Formålet med musikk brukt for å hjelpe personer med demens er at en skal hjelpe dem å fungere bedre i hverdagen. Musikk gir tilgang til noen av de evnene mennesket har hatt, men som en har mistet ved demenssykdom. Eksempelvis så vet vi nå at musikk kan gå inn i hjernen og vekke minnespor. I klartekst er det en som kan sitte der helt sløv og ikke i stand til å gå. Og hvis du treffer personen med musikk som vekker de her minnesporene, så ser du at personen kan plutselig danse som de gjorde i sine velmaktsdager. En annen ting er at ved demens så har du mistet evnen til å sette sammen tanker, sanseinntrykk, sette verden sammen. Og musikk virker helhetlig på hjernen og vever de ulike delene sammen, sånn at plutselig så kan det, det var sånn det var. Og slik kan kjent musikk virke for personen. Det som skjer ved demens er at mennesker mister evnen til å sette sammen sanseinntrykk, til å tenke klart, til å bestemme seg og handle. Det vil i klartekst si at mennesker blir ofte sløve, de synker sammen, så de bruker ikke kroppen, de bruker ikke tankene. En av de mest ubarmhjertige lovene i kropp og sinn er use it og lose it. Alt er laget til daglig bruk i kropp og sinn. Og ved musikk kan en snu onde sirkler og hjelpe mennesker slik at de kan begynne å få tak i tankespor, tanker de har hatt tidligere, bli minnet på ferdigheter de har hatt, og dermed komme i gang og kommunisere dem, bli tilgjengelig for seg selv og andre, og vil også da kunne få hjelp til å bli bedre til å bevege kroppen, gjøre handlinger som de kan, for eksempel da vi arbeidet med eldre bønder som hadde dyp demens, og vi hadde dem inn på en gård, så satt dem i sløvhet, og så tok vi fram mjølkeseparator, 16 komponenter, og så begynte de å få fram de ferdighetene som de hadde før. Og når du har fått åpnet det, så er jo nøkkel når vi bruker musikk, å sikre at dette ikke blir et engangstilfelle, men at vi får satt inn i et system som gjør at vi kan hjelpe dem over tid. Og det er jo det vi har arbeidet med å gjøre de siste årene. Utvikle metoder som enhver kan bruke.